But you told me you love me till the day I die. Surrender my everything, cause you made me believe you're mine. Yeah, you used to call me baby, now you're calling me by name. Takes one to know one, yeah, you beat me at my own damn game. Pushing, you're pushing, I'm pulling away from ya. I'm giving, you take, giving, you take. Young blood, so you want me, so you want me. Nå tenkte jeg at jeg skulle vise hva jeg kjøpte på Tika. Tika er en dansk helsestyrsbutikk. Hvis du har lyst til å sjekke ut hva de har og sånn der, så kan du gå inn på den siden der. Tika.ridutstyr.dk. De er veldig mye fint der. De har også sitt eget merke som heter for Four Horses. Så tenkte jeg at jeg skulle vise frem hva jeg har handlet. Dette er en grooming candy. En sånn som man kan henge opp på boksdøra og ha forskjellige ting oppi. Enten på stevne eller bare sånn i hverdagen. Så den tror jeg er veldig praktisk. Så kjøpte jeg en ny stelleveske. Og den er bare helt vanlig blå. Så jeg har skulle ta den ut av plastikken med logoen til Four Horses på. Fordi den gamle stelleveska mi begynner å bli veldig sliten. Så jeg kjøpte litt sånn stellesaker. Dette er FX lærglans. Det er bare sånn quick fix, førstevn eller noe sånt. Så kan man bare ta ut svampen her, og så er det lærglans i den. Så det er bare å smøre over. Og den kjøpte jeg egentlig fordi at jeg kjenner en annen YouTuber som heter for Nina Rader, som har brukt den, og hun har anbefalt den. Så da jeg fant den på Tika, så fant jeg at jeg måtte prøve. Så derfor kjøpte jeg to, fordi at jeg har funnet noen butikk i Trondheim som selger dem der. Og så kjøpte Hofett. Vi har jo ikke verdens beste høver. De blir fort litt tørre og sprekke opp. De er jo hvite i tillegg, så de tåler litt mindre enn svarte hover. I hvert fall så har jeg inntrykk av det, og jeg kjøpte i fargen grønn. Valgene var grønn eller svart. Så jeg vet ikke om grønn egentlig er beregnet på hvite hoveder, men jeg regner kanskje med det, ettersom det andre alternativet var svart. Og så kjøpte jeg denne dressursjabrakken. Jeg har nettopp kjøpt meg en dressursjal, og har bare en sjabrak til den, og den er hvit. Så jeg trengte en hverdagssjabrak, og da kjøpte jeg denne. Og den har en litt spesiell historie, fordi den er laget til inntekt for kreftforeningen her i Danmark. Her står det at hvert solgt underlag donerer Tika i ridestyr 100 kroner til kreftens bekjempelse. Og det er bare laget 300 av den her. Og den er laget til minne for en som dem som driver butikken kjent, som døde av kreft i februar, tror jeg det sto på den lappen i butikken, som heter For Linda, så derfor så har de laget en egen logo med en L for Linda og en engel. Så den synes jeg var veldig fin da, og det er jo også en fin måte å støtte forskning til kreft. I tillegg til at sjabrakken var veldig fin, så
Det synes jeg var et godt kjøp. Og jeg har betalt bare 199 for den. Så, men det er jo danske kroner, så det er litt dyrere. Man ganger med 1,3 cirka. Så kjøpte jeg den her, som er en helt vanlig hovedpensel, som jeg skal bruke til den. Så kjøpte jeg en mankam. For den sjeldne gangen i skuddåret jeg skal på dressurstavnet og må flett. Så det var fancy farge på den, så derfor så kjøpte jeg den. Og da trodde jeg det var mer i posen. Jeg kjøpte også posen. Og så i tillegg så kjøpte jeg en stevneskjorte. Men den har Nina stukket med, for hun skal bruke den på stevne i helga. Så den kan jeg ta og finne frem etterpå. Og i tillegg så har jeg kjøpt meg en søverskinnspad, men den kjøpte jeg brukt av Eline, som bor her sammen med Nina. Så den har jeg heller ikke her, den ligger ute i stallen henne også. Men den kan jeg også vise etterpå. På vei til stevne. Klokka er 6. Hva er det du sier klokka 4 da? Dere, ja. So who you been calling, baby? Nobody can take my place. When you looking at the strangers, hope to God you see my face. Ridebanen, midt på stranda. Dressurbanen der. Oppvarming bakom der en plass. Fjori! Så søt! Lyst til å så vive den her? Lyst til å se vive, faktisk. Bare fjoringen så. Ja. Men han har jo blitt kalt til fjoringen, og han, ok, det der var ikke så vive. Eline fikk clearance-løyfe. Fancy.
Her har vi litt strandutsikt. Havet. Så da er stevneområdet der. Ser så vidt banen. Så det er ganske svært her altså. Den stranden den strekker seg så langt bortover der, så jeg ser ikke inn igjen til der. Og det samme på den siden. Så, det er ganske stort. Siste dag i Danmark. Flyet mitt går klokka 10:30. Så nå er klokka litt over 9. Og vi skal ta bilder av Nina og Norma. Jeg tok bilder av meg og Springer i går, så jeg skal legge ut et par previews av dem i videoen, tenkte jeg. Og så skal jeg gi Springer en siste gang etterpå. Men så har jeg prøvd å selge Springer til Norge da, så kanskje jeg får gi den senere en gang. For å se hvordan det går. Så kjekt, det ble en ny kjøbrek. Ja, så kjekk. Ja. Var det kjedelig det? Vi skal snart ut. Skal snart ut. Ja. Du må ikke ha det så travelt. Da forsvinner de bare. Ja, ha det!